skyt! Faya, skyt! Å, ja! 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 Vi leder 2-1! Faya, skyt i krysset fra 20 meter! Klistra i krysset! Den drønner ut fra berget, store steiner triller fort. Ja, du kan bare springe og gjemme deg, for nå skal du sprenges bort. Det er bare, og hvis det skjer, vi spiller tøft, men fair. Åh, vi spiller til vi dør, at det skulle bli de sør. Dere kom, lang en vei, og ble slått i en vei. Tenk å reise så langt, bare for å få barn. Og det ble mål, høya etta, ikke banka på den. Og for et mål, gode gutta, vi tar tre poeng igjen. Go! Og tok første flyet igjen. Woo! Vi snurte sammen, ja, vi var direkte slem. Og kraft og nissen måtte bude, stå spissen der og lude. Man kommer nå til oss, vi er glad til å slås. Dere kom langen vei, og ble slått i en vei. Tenk å reise så langt, bare for å få bank. Og det ble mål, høya etta, vi kjøpakka noen på frem. Og for et mål, gode gutta, vi tar tre poeng igjen. For det ble mål, høya etta, vi kjøpakka noen på frem. Og for et mål, her var fantastisk artig. Utrolig, det er det beste jeg opplevde med buksene på